五十一，五十一，没法。Jeg så det for meg, faktisk. Fy faen. Fikk ned på filmen, vet du. Da er det klippet. Da er det klippet. Så gyllene og fin, vet du. Dette er dagen, sånn at det. Dette er dagen. 113 CP, ja, det er bra nok. Kan ikke ha alt. Nei, herregud. Den er vakker. Ja, det er det. Simple amazing, sikkert. Ja. Defense blant annet. Se på even mens jeg dripper. Ja, det vi sier meg fint ut. Defense, var det det? Nei, defense jeg trykker på. Ja, 89. Var det ikke defense på noe vei? Jo. Fy faen, det er bra nok det, altså.